Tusen takk for det. Kjære landsstyre, gode partifeller, valgvinnere. Denne talen her har jeg gått og tenkt på hans i landsmøtet. Men jeg skriver jo den siste viku. Slik er det jo i et parti som vårt, som er både en politisk organisasjon, en grasrot driver folkebevegelse og kunnskapsbærer. Og så er nødt til å gjøre analysen. Og så er nødt til å tegne kartet. Og så må oss alltid se hvordan landskapet faktisk ser ut. Nå er det 2 sider i et atlas. På den ene siden så står det 2015. Og på den andre står det 2017. Det er uendelig mye mer spennende nå på den siden det står 2017. Det har mange flere hvite flekker enn det har sikre koordinater. Så må vi også huske at det er ikke så veldig lenge til å skable over til 2019 og 2021. I 5 måneder nå så har jeg reist rundt i alle landets fylker, som vi lovte. Møtt kandidater, møtt frivillige, bedrifter, idrettslag, lærere, eldre i frivillighetssentraler. Alle med veldig sterke meninger om veien framover. Det aller første møtet jeg hadde, det var med 93 år gamle Sara Johannessen i Bodø. Det var dagen etter landsmøtet. Sara, hun var Nordlands første kvinnelige fylkestingsrepresentant. Hun var ganske så kontroversiell i sin tid. Nå var hun engasjert at fordi hun ville ha en kvinnelig ordfører i Bodø. Og hos Sara, hun ga meg og Anniken og Ida et veldig klart råd. Hun sa, prat med folk, lytt. Og det aller siste møtet jeg hadde, det var i Skien ihop med Hedda. Det var kvelden før valget, og oss gikk på husbesøk til han som var KrF sin ordførerkandidat i Skien og fylkesordførerkandidat i Telemark. Og selv om ikke oss fikk ei eneste stemme på det husbesøket, så tok han vennlig imot Rosa. Oss pratet om søndagsfri og andre saker oss var enige om. Nå blir Hans Edvard fylkesvaraordfører i Telemark, med det Sven Tore som vår egen fylkesordfører i Telemark. På den ene siden, Sara, som gjennom generasjoner har jobbet i og for vår bevegelse. Kjempet de kampen som har formet oss til det å se i dag. Og på den andre siden, samtalen med Hans Edvard, som forteller meg ganske mye om det arbeidet som venter på oss fremover. Og det viste meg viktigheten til det rådet Sara ga oss. Og så er nødt til å prate, og så må oss også lytte. Hvis hun skal lykkes med å bygge et moderne parti, et samarbeidsparti. Alle møtene fra det første møtet med Sara. Jeg har vært til Hans Petter i Ulvik, Roald i Odda, Sjur i Kongsvinger, Jorunn i Sveio, Eva i Ålesund, Hilde på Sørfron, Monika i Alta. Vår bevegelse i praksis. Det er det som er Arbeiderpartiet på sitt beste. Og når oss er samlet her i dag, så har jeg lyst til å takke døk som jobber i kulissen. Døk som planlegger alle besøk. Legg til rette med fakta, med argumenter. Er i kontakt med presse. Sørge for at det er mat underveks. At oss har transport til flyplassen. Tusen takk til partikontorer og til rådgivere over hele landet. Det er døk som gjør det mulig for oss å være Arbeiderpartiet på sitt aller beste.
Jeg har tre tema som jeg ønsker å ta opp med landsstyret i dag, og som jeg håper at dere tar ordet til etter debatten. Det første, det bildet til kartet og terrenget her og nå. Hvordan ser Norge ut for Arbeiderpartiet i 2015? Og så er nødt til å treffe i den analysen, hvis vi skal kunne møtes her i september i 2017 med et like stort smil om munn som det jeg har sett den siste uka. Det andre, det målet. Vi skal forme Norge. Mer fellesskap, ikke mindre. En ny regjering i 2017 og langsiktige styringsflertall i norske lokalsamfunn i 2019. Da vet oss at vegen til målet går gjennom organisasjonen vår. Uten en organisasjon som klarer å matche det 21. århundre, så klarer ikke oss å vinne valg. Hva er oss gode på? Hva trenger oss å bli bedre på? Hva er oss gode på et sted som oss må lære bort til andre? Og hvordan skal oss jobbe basert på analyser, tåkartet og terrenget? Det det tredje og det siste jeg vil ta opp med dere, oppdraget for oss som organisasjon framover. Og kjære venner, noe av det mest fantastiske med dette partiet her, jo at når vi setter oss klare mål og dreg ihop, så klarer oss jaggu med å nå alle målene. Og sa og skulle få flere stemmer. Det fikk oss. Og sa og skulle vinne de store byene. Det klarte oss. Og sa og skulle få flere ordførere og fylkesordførere. Det fikk oss. Kjære gode venner, det slik et parti og en bevegelse leverer som forstår si tid, men som også i stand til å vende blikket kjapt framover mot neste side, den oss ikke helt klarer å lese enda. Hva vil det si å være Arbeiderpartiet? Politisk organisasjon, grasroter i folkebevegelse og kunnskapsbærer i vår tid. Det mye som bra. Men jeg tror også vi skal være ærlige med oss selv og si at en del kan bli bedre. Pilotkommuneprosjektet, det har vært en stor suksess. Det fikk Trond og utvalget fortjent skryt for i går. Men også der en som har jobbet veldig mye i kulissen som nødt til å nevne. Det hadde ikke vært en så god dreiebok og et så godt pilotkommuneprosjekt hvis ikke Adrian har sti på natt og dag for å levere det i tide. Så jeg må si tusen takk til Adrian for det. Pilotkommuneprosjektet har lært oss mye som bra, og det har erfart, det har delt erfaringer og gitt oss mye god lærdom. Men vi har også erfart med pilotkommuneprosjektet at vi har en del å gå på. For eksempel når det gjelder å få til de gode samtalene med velgeren. Hvor rose vi deler ut et velgemøte? Når vi begynte å gå i oss selv og spørre oss, hva sitter velgeren att med etter et slik møte? Så tror jeg det var flere enn meg som innså at oss kunne bli så uendelig mye bedre. Og jeg merker det selv, av og til. Når jeg på roseaksjoner, så tenker jeg at nå må jeg kvitte meg med rosebuketten. Men gjennom denne valgkampen her, gjennom pilotkommuneprosjekt, gjennom arbeidet med å forberede en god valgkamp, så har oss vært mye mer bevisste på betydningen til de gode samtalen med velgeren. Pilotkommunen og mange andre kommuner har gjort et imponerende arbeid, men det bare starten. Og så det i går på tala fra ettervalgsundersøkelsen. Det alt for mange som ikke har fått med seg hva hovedbudskapet til Arbeiderpartiet var gjennom dette valget og valgkampen her. Vi nødt til å logge bedre manualer, vi må trene mer, bedre øvelser, skolere oss mer og på de gode velgermøtene og de gode samtalene med dem som skal gi oss tillit. På samme måte så må vi også bli bedre på bedriftsbesøk.
Noen av de beste velgermøtene jeg har hatt, det når jeg besøker nettopp bedrifter. Helst ihop med fagbevegelsen. Møte dem som jobber der, for så skaper vilje og all den kompetansen som bor i folk. Høre hva folk opptatt av. Men noen av de verste når jeg oppfører meg som en kinesisk oppkjøper, haster gjennom lokalet, inn bak en låst dør, og i beste fall med en administrerende direktør og en hovedtillitsverd. Det derfor oss i neste valgkamp må slutte med bedriftsbesøk. Og starte med arbeidsplassbesøk. Vi må fri oss fra PowerPoint og organisasjonskart. Kort sagt, vi må møte folk. Så får vi ta PowerPointen etter valget, når vi trenger den harde kunnskapen til å forme politikk til programarbeid. Vi har ikke råd til å ha dårlige velgermøter i en valgkamp. Det henger også ihop med en annen samfunnsutvikling, som preger terrenget, og det krisa i mediebransjen. Vi har sett tendensen før, men i år. Vi kan ha store nyheter, tilbys eksklusivt. Avisen har ikke mulighet til å komme. Vi har nasjonale valgkamparrangement, store event som ikke blir dekt lokalt. Fordi den eneste journalisten som hadde anledning til å komme og ble syk. Og noen plasser med redaksjoner som består til noen flittige folk, så sier de kanskje, oss har ikke mulighet til å komme. Det kan sende et bilde. Og det kan oss gjøre, hvis oss ikke har andre muligheter. Men det jo ikke slik det skal være. Det oss har sett for alvor i denne valgkampen her, den fragmenterte medievirkeligheten. De store mediene fortsatt viktige, men de taper terreng og posisjon. Og det ekstremt vanskelig å bryte gjennom lydmuren og sette dagsorden. Og parallelt med den fragmenteringen så ser vi at det helt nye og andre kanaler som får gjennomslag. Og at våre egne kanaler blir mye viktigere. Som Jonas sa i går, kan nå over 1 million på Facebook i løpet av stutt tid. Oss når veldig mange unge på Snapchat. Oss møter journalister på Twitter. Partipressa har gjenoppsti. Men oss må ikke lett oss lure. Det hver mann si partipresse. Folk lever mer og mer i sin egen boble. Og når veldig mange sier at Facebook den viktigste kilden til nyheter, så må oss huske hva det egentlig betyr. Vennene våre veldig ofte veldig like oss selv. Facebook vet veldig godt hva oss ønsker å høre, og hvem oss ønsker å høre fra. Google vet hva oss interessert i, og hva oss søker på. Oss får annonser som rettet mot oss, og som segmentert. Så, kjære partivenner, på den ene siden så bør oss være skremt over en utvikling der hvor og en skal leve i sin egen boble. Det et ekokammer der oss ikke blir utfordret til ulike meninger. Det derfor den uavhengige kritiske pressa så viktig for oss som politikere, for samfunnet vårt, der ulike meninger skal brytes mot hverandre og ikke minst kritisk ettergås. Og det en politisk oppgave hos en nødt til å redde det mediemangfoldet når oss kommer til makten i 2017. Ellers jeg djupt bekymret for demokratiets langsiktige kår i landet vårt. Samtidig så må oss ha en ærlig runde med oss selv. Hva oss må gjøre mer til? Hva oss må gjøre mindre til i tida som kommer? Det ganske mange vakre sider også med informasjonsrevolusjon. Det flere som deltek. Folk kommer nærmere oss som politikere. De kan enklere påvirke. Det skal oss ønske velkommen. I tillegg til å se på verden rundt oss med nøktern optimisme, så skal vi se på oss selv.
med et kjærlig blikk. Og så er alltid klare for forbedringer. Som når vi prater om en aktiv næringspolitikk. Det vi er best på, skal vi sørge for å forbli best på. Men da må vi alltid ta nye skritt. Og det store målet vårt, det er klinkende klart. Vi skal fortsette å vinne valg, og skal fortsette å være den politisk dominerende kraften i Norge. Og for å klare det, så mener jeg at vi må være best på tre områder. Vi skal være det beste samarbeidspartiet, vi skal være det beste grasrotpartiet, og vi skal være det partiet som er tettest på. Det partiet som i sitt program tek opp folk sine drømmer og hverdagsutfordringer, og som gir svar som oss kan tro på. Jeg kommer til å bruke resten av tiden min på de tre tingene. Og det er også mitt oppspill til den store organisasjonskonferansen som vi skal ha i slutten av november. For alle nivå i partiet. Den skal være omdreiningspunktet for den fornyelsen og strøng. Fram mot 2017, 2019, 2021. I går var det veldig mange som tok opp kaffekoppen. Og den har vært viktig, og den blir viktig i året som kommer. Og husk en ting. I alle samarbeid vil oss møte uenighet. Det ligger i selve det å være ulike politiske parti. Noen ganger handler det om tunge prioriteringer, store penger. Andre ganger om enkeltsaker, eller verdispørsmål. Men, gode venner, grunnen til at oss har lyktes som parti, det ligger blant annet i vår evne til å overkomme uenighet. Balansere de store motsetningene som til enhver tid finnes i et samfunn. Og den beste måten oss kan vise verdier på i politikken, det er ikke å ekskludere andre fra samarbeid. Stille oss som moralske dommere. Det er gjennom tydelige verdier og like tydelig dialog oss kan bringe samfunnet fremover. Derfor skal ikke oss la ulike partiers ulikhet fra oss komme i vegen for politikk som oss vet vil bringe samfunnet fremover og i en mer progressiv, friere retning. Og hvorfor er dette så viktig? Jo, vi må alltid jobbe for å bygge allianser. Hvis vi ser at denne er et godt valg i en ekstremt krevende tid for vårt parti. Det som skjedde etter valget, det var at vi tapte mange ordførere, og så gikk vi fram i prosent. Vi gikk altså fram i prosent og at denne i innflytelse. Fordi vi over tid, mange plasser i landet, hadde vært for dårlige på å samarbeide. Og mange har jobbet aktivt med det, sier 2011. Brukt kaffekoppen som det viktigste politiske verktøyet, og som oss pratet mye om her i går, det har gitt veldig gode resultater. Se på Nordland som et eksempel. Høyre går at denne med 0,5 prosentpoeng, men de ligger an til å miste over halvparten til sine 17 ordførere. Oss går fram 0,5 prosentpoeng. Oss kan nå det håråtte målet til Nordland Arbeiderparti om å gå fra 15 til 25 ordførere. Og du, Bjørnar, du har pratet mye om kaffekoppen. På representantskap, på årsmøter, på ledersamlinger, på skoleringer. Partikontoret i Bodø har gjentatt budskapet. Ida har delt sine erfaringer fra pilotkommuneprosjektet. Etter valget så oss resultatet. Bodø, Narvik, Rana, Bindal, Lødingen
og svinner dem fra høyre. Viktige regionsenteret på Helgeland, som Vefsn, som Brønnøy, som Alstahaug, oss behelder dem. Og et blått Vesterålen og Lofoten har vært rett. Siv og Tove Mette blir ordførere i Hadsel og Sortland. Høyres flertall er borte i Vestvågøy og Øksnes. Og i Troms og i Finnmark så mister Høyre og Fremskrittspartiet makta i viktige kommuner. Oss vinner dem at denne. Hardt arbeid har gitt veldig gode resultater. Erna Solberg har tapt Nord-Norge. Oss har vunnet. Oss har gjenreist en viktig bastion for Arbeiderpartiet. Kjære venner, gratulerer! Arbeiderpartiet i Bergen. De har jobbet langsiktig på flere områder. Og som min kjære rådgiver, som da altså er fra Bergen, sier, som en oase av fornuft i et ganske forvirret politisk landskap. Og hva så oss når Harald og Marte og alle de andre tikka inn tidenes valgresultat? Jo, den første telefonen Harald tok, det var til KrF. Ikke fordi de var på vippen, men fordi det var som lovet. Dag Inge Ulstein, KrF sin byrådslederkandidat i Bergen, uttalte til Vårt Land i førre uke. Harald og Inge, Dag Inge, de har en tillit i botten som gjør det mulig å få et langvarig samarbeid i byrådet, var Dag Inge sin ord. Og Harald er trivelig. Han er hyggelig å prate med i telefon. Men alle skjønner at den tilliten, den kommer ikke til å ende telefon dagen etter valget. Den er skapt, bygd over lang tid. Og det er et eksempel. Eksemplen har tikket inn fra hele landet. Og så hevet oss som et samarbeidsparti. Og for hvor ny kommune, for kort nytt fylke, oss får påvirke, ja, så ligger det samarbeid til grunn. Derfor så er det ikke lenger en gangbar analyse når oss får høy oppslutning, men mister makt, at de andre har rotta seg ihop mot oss, stengt oss ute. Det er lov å si det i en dags skuffelse, men neste dag så må spørre, ja vel, hva skal oss gjøre for å bli en samarbeidspartner? Hva har oss til felles, som oss kan bygge videre på? Og kjære gode venner, jeg håper virkelig ikke at dere er lei kaffe. Vi skal drikke mange hundre kaffekopper i årene som kommer. Hvor kommune der oss ønsker innflytelse må bli en kaffekoppens kommune. Så vil jeg gå til et samarbeid som er til en helt annen art. Det ubrytelige samarbeidet som kommer til det å være en del til den samme bevegelsen. Vi kan kanskje si at regjeringen gjorde det enkelt for oss denne gangen. Med en sterk svekkelse til arbeidsmiljøloven. Kampen for søndagsåpne butikker. Store usosiale skattekutt. Jeg tror at hele LO-familien kan nikke til at det er enkelt å mobilisere medlemmer på de sakene. Men det var også saker hos minnet velgere om før valget i 2013. Det valget tapt oss. Heller ikke her har noe kommet til seg selv. Også her prater de lokale resultatene for seg. Der samarbeidet mellom Arbeiderpartiet og LO er godt, har lyktes. Se på Jon Ivar og Fredrikstad. Her Skien og Skiensmodellen, som har vært i kjernen i den faglige politiske plattformen som hun la frem ihop med LO før valget. Så ser hun så
Der samarbeidet ikke har vært godt nok, går resultatet ned. Dette er et arbeid hos eldre blir ferdige med. Det må utvikles fram mot neste store vegpost, som 2017. Det handler om noe så grunnleggende som hvem oss på lag med. Jeg vet ikke om dere så det på kveldsnyheten. I førre uke så var noen av Norges mest velstående menn samlet til lunsj i Høyres hus. Og mens det møtet pågikk, noen hundre meter borti gata, så besøkte jeg landsstyret til fagforbundet, tillitsverdet fra hele landet, og ga dem en gjennomgang til valgresultatet for Arbeiderpartiet. Og jeg vet ikke så veldig mye om hva som var diskutert i Høyres hus. Men i fagforbundet, der pratet oss om alle de tusenvis to tillitsverdige som har reist landet rundt, i bobil, møtt velgere, pratet om det som valget handler om. Velferd i kommunen, arbeidet for søndagsfri, trepartssamarbeid, heltidsstillinger og faste stillinger. De har ikke advart mot mer fellesskap. Alle de frivillige, det engasjementet, alle de tillitsverdige, det kan aldri erstattes til mange millioner kroner. Og kontrasten mellom de møtene på hver side til spikersuppa, sier egentlig alt. Og det sier også hvorfor det så viktig at oss vinner det fantastisk flotte huset med den lovgivende forsamlingen som ligger midt imellom. Trender i samfunnet påvirker hvordan oss som organisasjon. Engasjement tek nye og andre former. Folk har mindre tid, eller folk engasjerer seg på andre måter. En moderne partiorganisasjon består til og drivet til folk. I år har oss en historisk god medlemsvekst. 2013 var et rekordår. 2014 var et rekordår. I år begynner oss å nærme oss 6000 nye medlemmer. Bare etter valget så har mange hundre meldt seg inn i partiet. Det er en uvurderlig ressurs som kommer utenfra. De ser oss med andre briller og med nye briller. Og oss vet at mange av de medlemmene ønsker å bidra. I politikkutvikling, i organisasjonsutvikling og i kampanjene våre. Men oss er nødt til å vette mer om hvem de er, og hva de ønsker å bidra med, og hvordan de ønsker å påvirke. Derfor så kommer jeg til å invitere til ferskingmøter for å høre hva de har på hjertet. Og fram mot organisasjonskonferansen vår i november, så ber jeg dere om å vise lignende initiativ. I fylker, i kommuneparti, over hele landet. Det er en lederoppgave å sørge for at alle de tusenvis av nye medlemmer blir inkludert. Og oss er helt nødt til å gjøre det hvis oss skal være en moderne partiorganisasjon. Så har oss titusenvis ta medlemmer fra før. De skal definitivt få si sitt. Oss har sendt ut en medlemsundersøkelse nå. Der spør oss nye medlemmer og gamle medlemmer. Hvordan mener dere at en framtidsrettet partiorganisasjon bør se ut og jobbe? Da kommer jeg tilbake i november på organisasjonskonferansen vår med resultatet og forslag til hvilke konsekvenser det bør ha for arbeidet vårt. Moderne organisasjoner gir medlemmer makt og innflytelse. Det skal oss bli enda bedre på.
men det også et eget mål å framover fortsette medlemsveksten. Og så har sett det gjennom denne valgkampen her. Det foregår viktige politiske samtaler overalt i samfunnet vårt. Det er veldig mange som er interessert i politikk, som ikke tror at de er interessert i politikk selv. De brenner for å ruste opp nærskolen, bedre omsorg til sine aldrende foreldre, heller for en ny sykkelvei. Mange oppretter aksjonsgrupper, og så er nødt til å ta aktivt del i det demokratiet. Og så må ta folks engasjement på alvor. Det vil i så fall ikke være første gangen det kan lede til et nytt medlem. Dagen før valget så var jeg i Porsgrunn. Da møtte jeg som heter Gunhild. Hun hadde flytt til Porsgrunn fra Nesodden. Der hadde hun vært aktiv i partiet og kommunestyret. Nå hadde hun mye å gjøre på andre fronter, men hun var veldig stolt over å kunne fortelle at hun var den første som hadde lagt merke til en dame som het Nina, som engasjerte seg i FAU for at ungene skulle få en bedre skolehverdag. Så hadde Gunhild spurt henne om hun ikke delte våre verdier på flere områder enn bare skole. Kanskje hun skulle bli medlem i Arbeiderpartiet? Det hadde faktisk Nina tenkt på. Og i førre uke ble Nina gjenvalgt som ordfører på Nesodden. I min hjemkommune, Nord-Fron, så kom det en meget engasjert mann inn, litt fra sidelinja, i kommunestyret. Han hadde nye tanker om næringsutvikling, om organisasjonsutvikling, og tok tak i situasjonen til kommunepartiet, som var i opposisjon, hadde litt for lite tru på egen kraft. Mandagen ble han valgt til ordfører med rent flertall og en framgang på over 10%. Nina og Rune er eksempler på personer med et sterkt engasjement, som gjennom Arbeiderpartiet forandrer sine lokalsamfunn og utvikler vårt parti. Landsmøtet ga oss en konkret marsjordre. Vi skal ha 65 000 medlemmer innen utgangen til 2020. Det skal oss klare. Medlemmene våre, den frivillige basen i vårt parti, det er det som er nøkkelen til framtidens valgseiere. La oss gå av denne til Bergen en gang til. De som tror at Harald og Marte sin seier i Bergen skyldes alt bråket i Bergen, har en altfor enkel analyse. De deler valgseieren med mange hundre frivillige i byen. Over 420 frivillige har stått på. Ikke bare i valgkampen, men over lang tid. Og resultatet er kjent. 49.510 stemmer. Bergen puster Trondheim i nakken, Trond. De har jobbet langsiktig. De har rekruttert frivillige, og i oktober i 2014 arrangerte de sin første samling. Over 100 deltok, og de fleste av dem hadde ingen verv i partiet. Over 130 var aktive i vårkampanjen som startet etter landsmøtet. De gjennomførte mer enn 13 000 velgermøter. Jeg besøkte et av frivilligsamlingene deres i april. Over 120 var samlet, og det var en helt utrolig stemning blant de frivillige i Bergen. Nå gjenstår det en veldig viktig oppgave for oss, å helle på dem. Nønn vil sikkert være med en stutt periode, gjennom en intens kampanje, men vi vet også at veldig mange av dem ønsker å bidra.
De har et sterkt engasjement for sitt lokalsamfunn og for sitt Bergen. Hvordan tekos vare på dem? Og hvorfor spør jeg om det? Jo, det var nettopp de folka som gjorde at Arbeiderpartiet ble lagt merke til i vest. De var ute, de pratet med folk, og de hadde et tydelig budskap om hva de ville for den byen. Bergens Tidende la også merke til det. På valgnatta så var ikke analysen til Bergens Tidende at valgskredet bare kunne forklares med rot og uenighet i det sittende byrådet. De minnet om at Arbeiderpartiet hadde drevet en aktiv kampanje over lang tid. Det har ikke kommet til seg selv. Som i Oslo, som i Trondheim, som på Haugalandet, Arne Kristian, der Haugesund, Tysvær, Karmøy satte sine mål ihop for å jobbe systematisk samarbeide for å vinne en region. Og nå er Sigmund Jarle og Arne Kristian ordførere. De jobba ihop. Og det er det som er oppskriften vår på valgseier. Og det å være frivillig i valgkamp, det er alt noe annet enn å fordjupe seg i skolepolitikk. Noen ønsker å være med på den korte, intense kampanjen. Andre ønsker å bidra med politikkutvikling mellom valg. Og mange vil både og. Den viktige erfaringen hos Tekmos, de plassene hos har gjort det bra, uansett så er den åpenbar hos en nødt til å drive kontinuerlig kampanje. Prate med velgere. Høre hva er de opptatt av. Hva er de bekymret for. Og så mye å bygge på fra hva er viktig for deg, kampanja, etter 2013. Der brukte oss det såkalte valgkampmaskineriet vårt til å lytte. Det ble lagt merke til. Og tilbakemeldingen tyder på at medlemmene og frivillige syntes det var artig. Mange lærte noe nytt. Dreieboka som oss logget i kampanjeutvalget ga en systematisk gjennomgang til valgkampens alle faser. Men en sterk organisasjon jobber hele året. Kanskje er dreieboka et årshjul som går inn i alle faser og deler til vårt arbeid. De som melder seg inn i et parti ønsker å endre noe. Det kan være ting i lokalsamfunnet. Det kan være en trygg skolevei. Det kan være nok barnehageplasser. Eller det kan være å løse klimautfordringene. Sikre et fritt Palestina. Slåss mot udemokratiske og ekstreme krefter i samfunnet vårt. Oss må aldri glemme at oss er tufta på en internasjonal bevegelse og på internasjonal solidaritet. Derfor er også et aktivt internasjonalt engasjement viktig for oppslutninga til vårt parti. Og det har alltid, og det kommer alltid til å være aktuelt. Enten det var kampen mot apartheid, eller kampen for fred i Midtøsten. Uansett hvor du er engasjert i, så lenge du deler våre verdier, så skal Arbeiderpartiet være det beste stedet å bruke sitt engasjement for å forandre hverdag. I vårt parti så skal du få muligheten til å forme de politiske løsningene, og kanskje sette dem ut i livet som folkevalgt. Og uansett om du brenner for internasjonale spørsmål eller lokale spørsmål, så skal Arbeiderpartiet være en arena for deltagelse og for engasjement. Politikkutvikling skal være den viktigste organisasjonsbyggingen Arbeiderpartiet driver. Og så er det nødt til å bruke debatten
oss nå skal inn i, til å utvikle nye møteformer. Og må bruke nett og sosiale medier på nye måter. Og må utvikle vår organisasjon. Og programarbeidet, det den viktigste politiske prosessen vårt parti skal drive. Det Arbeiderpartiets partiprogram som former Norge. Og det politikkutviklingsarbeidet som vi skal starte etterpå, det skal forme det nye regjeringsprosjektet som skal ta over i 2017. Sett i lys til det, så det ganske rart at en såpass liten andel til våre medlemmer deltek aktivt i programarbeid. Hvordan skal vi klare å utløse den enorme ressursen som ligger i meninger, i kunnskap og i ideer som våre mange til tusenvis medlemmer har? Hvis vi ser at denne til 2000-tallet, så har vi stadig åpnet oss opp, breiet oss ut, gått fra å være det som kanskje var en ren inbox til å involvere mange i diskusjon. Ambisjonene våre å utvikle det arbeidet videre. Derfor skal vi ha en programdebattside på vår nettportal. Den skal være navet i det vi skal foretas digitalt i programprosessen. Samtidig må vi alltid delta der folk allerede slik vi har god tradisjon for i vårt parti. Og derfor så jobber vi hele tiden med nye nettløsninger som gjør erfaringer med å reise rundt i landet. Invitere fagmiljø inn til samråd. Det må vi fortsette med. Lag, organisasjoner, næringsliv, idretten, kulturen. Og så er nødt til å være kreative, drive god alliansebygging. Hva kan oss gjøre annerledes for å jobbe tett med dem som virkelig kjenner et felt og skal utvikle nye løsninger på? Bygge allianser gjennom politikkutvikling, som også blir viktige bidragsytere når vi skal gjennomføre politikken vår. Nå skal vi altså bruke sentralstyret som programkomité. Noen vil kanskje tenke at det vil være å sentralisere programarbeidet og politikkutviklingen. Jeg tror tvert imot. Jeg tror det gir oss store muligheter til å gi sentralstyrets medlemmer et stort ansvar for å trekke programdebatten ut i hele landet. Til fylken, til lokalparti, et tema som spesielt viktige i deler til landet, ja, da må det legges opp diskusjon rundt de temaene nettopp der. Oss må være det partiet som ser de ulike utfordringene. By- og landdebatten var veldig tydelig på landsmøtet. Den var det her i går. Det er vårt ansvar å se hele landets ulike utfordringer når oss nå setter i gang programdebatten. Det handler om de små hverdagsutfordringene, og så handler det om de store spørsmålene. Og ihop med Gerd og LO så ønsker jeg å bruke programprosessen i partiet. Og programprosessen som LO har fram mot sin kongress i 2017 til å utvikle en politikk for det moderne arbeidslivet. Oss har en valgkamp bak oss der det faglige politiske samarbeidet har fungert svært godt. Nå må oss bruke programdebatten til å utvikle det samarbeidet videre. Oss har en felles interesse til å ha gode, tydelige svar på høyresiden sin svekking til arbeidslivet. Og Mani, ikke sant? AUF, vår viktigste og kjæreste samarbeidspartner. Vår fornybare energi. Døkk driv valgkamp fra morgen til kveld.
Det ikke avgjørende for vår valgseier. Men døkk først og fremst med for det som dikteren sa så vakkert, å forandre verden. Døkk har mange viktige seire bak døkk i programmet. Og helt sikker på enda flere viktige seire foran døkk. Og det blir viktig for programmet slik det skal se ut. For hvordan oss jobber med det, det skal dere også påvirke. Vi skal ha det partiprogrammet som kommer aller tettest på folk sine liv. Og ikke minst, som Ragnhild sa i går, en framtid for all ungdom i Norge. Arbeiderpartiet står etter årets valg sterkere enn på lenge. Hvis man tenker litt, og det kan man jo alltid ta seg frihet til å gjøre, så nær halvparten til landets kommuner styrt til en Arbeiderparti-ordfører. Derfor så vil jeg avslutte med noen ord spesielt til døkk. Jeg tror ikke at oss gode nok til å anerkjenne kan betydning ordføreren har for oss som parti. Og Alf, du ble nevnt mange ganger i går. Vel fortjent. Men med 71,1% til stemmen, så du mer enn en ekstremt populær ordfører. Du har vært viktig i utviklingen til hele Arbeiderpartiets nordområdestrategi. Og som ordfører i en av de raskest voksende regionene våre, har Stanley vært helt avhengig til å ha en aktiv boligpolitikk. Og når han bringer erfaringen fra Sandnes inn til landsmøtet med et tydelig budskap, ja, så det med å endre partiets politikk. Og for første gang på landsmøtet i år, så vedtok Arbeiderpartiet en storbypolitisk plattform. Da var en av fire av de største byene Arbeiderpartiet styrt. Nå skal tre av fire av de største byene bli Arbeiderpartiet styrt. Ordførerposisjon akkurat nå vårt viktigste virkemiddel til å endre Norge. Derfor så ønsker jeg at oss i større grad prioriterer skolering, deling til kunnskap, nettverksbygging, slik at våre ordførere alltid kan være i front, slik at våre gruppeledere, toppkandidater, kan komme i front, være lytteposter ute i hele landet. Det veldig viktig at døkk ble verdt, men det enda viktigere at det blir gjenverd i 2019. Og like gledelig som at oss vinner mange ordførere, det, som Anniken sa i går, at en stadig større andel til dem blir kvinner. Fortsatt så gjenstår det forhandlinger i mange kommuner. Men blant de ordførerne som sikrer oss nå, så altså over 30% kvinner. Det bra. Samtidig så vet oss at mange kvinnelige kandidater har opplevd å gjøre gode valg, men likevel ikke få posisjoner. Likevel ikke få makt. Det forteller meg at oss har en jobb å gjøre, også blant våre egne. Så Anniken, det arbeidet gleder meg også til å skal i gang med. Hvordan kan vi jobbe enda mer for å få opp kvinneandelen og for å gjøre det bedre å være kvinne i topposisjoner? I valgkampen som oss nå har lagt bak oss, så har stortingsrepresentanten vært i bakkemannskap for ordførerkandidaten. Stortingsrepresentanten signerte en kontrakt
hver enkelt om å bidra i sine fylker. Gjøre det de kunne for at kandidatene i sine fylker fikk den hjelpa, den backingen de trengte for å vinne valg. Nå er det ordføreren sin tur til å være bakkemannskap. Uta ordførerne våre klarer oss ikke å vinne valg i 2017. Heller i 2019. Derfor skal vi sette oss ned ihop og forme innholdet i en ny kontrakt som skal forplikte hver eneste ordfører. En ordførerkontrakt. Den gleder meg til å skrive. Kjære gode venner, det har vært en fantastisk reise så langt. For Jonas, Hadia, Trond og meg, som har valfartet landet nå i 5 måneder, i en lang valgkamp og i en intens valgkamp. Men som sosialdemokrater så er oss alltid klare til å heve blikket og sette oss nye mål. Og nå håper jeg at mange av dere tar dere velfortjent høstfri. Nyte litt tid til ettertanke og til hvile. Så skal oss i gang at. Klare til å forandre hverdag. Klare til å tegne nye kart. Og da sender jeg dere herved en invitasjon. Tenk grundig igjennom. Hvordan fungerer Arbeiderpartiet som organisasjon? Sørg for å ha tenkt grundig igjennom det, og også formulert noen svar fram til november. Da skal oss prates for nye måter å jobbe på. Jeg gleder meg til å høre dere ta ordet nå, og så gleder meg til oss kan bla over til neste side i atlasen vår. Tusen hjertelig takk for oppmerksomheten.